President, jeg synes arbeidsministeren også fortjener et spørsmål. Ifølge en FAFO-rapport så har ordninger med alternativ turnus gitt både lavere sykefravær, mer fornøyde ansatte. I et forsøksprosjekt i Bærum så oppga 50% av de ansatte at det hadde hatt positive effekter på deres helsetilstand. Brukerne fornøyd, nettopp fordi det blir færre som innom og færre å forholde seg til. De lokale fagforeningene, de lokale tillitsvalgte fornøyde. Høyre har tatt ordet for å utvide eller gjøre det lettere å ha ordninger med alternativ turnus. Da sa ministerens statssekretær at det var platt retorikk. Rundt om i landet så det mange arbeiderpartifolk også som har oppdaget alternativ turnus. Leder i administrasjons- og likestillingsutvalget i Skien, Ingjerd Martinsen, sier følgende: Det på tide å se på arbeidsmiljøloven. Den gammeldags, og det behov for å revidere den. Fleksibilitet og hvordan man skal jobbe har endret seg, sier hun. Martinsen kan da fortelle at hun har tatt opp disse forslagene med arbeidsministeren personlig, også sendt et brev. Hun har foreløpig ikke fått svar, i hvert fall hadde hun ikke det for et par dager siden, så vi kan jo håpe at hun kanskje ser på denne spørretimen. Men mitt spørsmål til arbeidsministeren er ministerens beskjed til lokale AP-tillitsvalgte når de sier at arbeidsmiljøloven må bli mer fleksibel, at det platt retorikk? Eller har hun tenkt å gjøre noe med dette av hensyn til brukerne, de eldre og de ansatte? Statsråd Hanne Inger Bjurstrøm. President, jeg kan straks bare avkrefte at jeg har ikke sagt til Martinsen at dette platt retorikk. Jeg har snakket med Martinsen. Det dreier seg her om store avvik fra arbeidsmiljølovens regler om arbeidstid. Regler som satt til å verne arbeidstakerne. Så ser vi nå at vi har fått gjentatte saker som knyttet til den dispensasjonsordningen man har for arbeidsmiljøloven, knyttet til ulike typer turnusordninger. Og i veldig mange tilfeller så gis det også da dispensasjoner etter de reglene som gjelder for at man kan ha disse ordningene. Jeg tror at vi vil se at i mange tilfeller så fungerer dette bra. Men så har det vært reist søkelys på situasjoner hvor det da ikke har blitt gitt etter sigende de nødvendige dispensasjonene. Jeg har lyst til å si at man har prøvd å gjøre i den lovgivningen man har en balanse mellom brukernes behov for å ha opplagt god arbeidskraft, som pleier dem, og arbeidstakernes muligheter for å kunne stå et helt arbeidsliv ut, også i den jobben man har. Den balansen har jeg også nå gitt uttrykk for, jeg har gitt uttrykk for Martinsen også, at vi skal se på hvorvidt det systemet vi har i dag, om det behov for og hva man kan gjøre med det, og det vil jeg komme tilbake til i den meldingen som jeg skal komme til Stortinget om arbeidsmiljø. Røe Isaksen, topp. President, jeg må si jeg glad for at statsråden har en annen språkbruk enn statssekretæren sin, og avviser at dette platt retorikk, og da håper jeg det også gjelder når det kommer forslag fra Høyre-hold, og ikke bare når det kommer forslag om akkurat det samme fra Arbeiderparti-hold. I Skien kommune i Telemark så hadde dette et eksempel på hvordan disse ordningene fungerer. De hadde noe som heter småstillingsprosjektet. Det gjorde at 274 lokalt ansatte i Skien fikk en høyere stillingsbrøk. Det ville vært en god investering også, fordi det gir flere mennesker muligheten til å få heltidsstillinger, noe som viktig. Det prosjektet hadde lokal politisk støtte, det hadde lokal fagforeningsstøtte, men det var da med dagens regelverk fagforbundet sentralt som avsluttet det. Det var de som satt med siste beslutningsmyndighet på hvorvidt prosjektet skulle fortsette. Når arbeidsministeren legger fram en melding om dette, kommer det fortsatt til å være sånn at det fagforeningene sentralt, ikke lokalt, der de kjenner brukerne, kjenner de ansatte, kjenner arbeidsplassene, som skal ha siste ord i disse sakene? Statsråd Bjurstrøm. President, jeg skal nå overhodet ikke si og forespeile noe av hva man kommer til å komme i en sånn melding, for dette et stort og relativt kompleks saksfelt. Og jeg har lyst til å si det at i de fleste tilfeller så jeg helt enig at det fungerer veldig greit at partene lokalt blir enige om dette. Men vi skal ha respekt for også at det ulik styrkeforhold når det gjelder arbeidstakere i ulike situasjoner. Vi har bransjer i Norge hvor vi vet at det veldig lav organisasjonsgrad, hvor det hvor man har veldig lite fokus på gode arbeidsforhold og rettigheter, og derfor så har man da systemer hvor det løftes opp på et høyere nivå for å se på bredden og for å ivareta arbeidstakernes interesser også helhetlig.